Kjære landsmøte, vi har ikke hoppet inn i en kjernekraftdebatt i Grønn Ungdom fordi det behagelig, men vi har gjort det fordi vi mener at det nødvendig for partiet å avklare et viktig punkt i vårt partiprogram og hva vi mener. All den beste klimaforskningen vi har viser at vi må ha mer kjernekraft i verden hvis vi skal løse klimakrisen. Og da mener jeg, og Grønn Ungdom, at vi, nummer en, burde gjøre alt vi kan for at verden utvikler mer kjernekraft. Og også mener vi at vi burde vurdere å bygge det i Norge. Moderne kjernekraftverk er trygge. Avfallet kan håndteres. De produserer veldig mye strøm, og den strømmen er attpåtil CO2-fri. Det ødelegger ikke natur. Det er ekstremt lite ressurskrevende. Og de er heller ikke væravhengige. Og de er stabile, som gjør de til et godt supplement i en stadig mer væravhengig strømmiks i Norge. Og, kjære landsmøte, la meg bare si, vi trenger kraft. Når vi skal få alt som i dag slipper ut CO2 til å gå på strøm i stedet, så trenger vi kraft. Når Europa skal erstatte for det første alt som i dag slipper ut CO2, og i tillegg få mindre og mindre av den strømmen fra olje, gass og kull, så trenger de også strøm som vi kan produsere. Og vi trenger også kraft når vi skal bygge opp nye grønne næringer, som ofte er veldig kraftkrevende, for eksempel som hydrogen og batterifabrikker og grønn aluminium. Og vi må huske det at den kraften trenger vi også når det ikke regner, når det er tørke, når det er vindstille, når det er mørkt, midt på vinteren. Og så mener jeg også, og det synes jeg er litt viktig å få fram i debatten, kjernekraft er ikke det eneste vi skal gjøre hvis vi foreslår faktisk bare en utredning om det i Norge. Vi må gjøre veldig mye. Men jeg mener at kjernekraft kan løse en god del, eller i hvert fall være med å løse en god del av de utfordringene i norsk og global energimiks fremover. Samtidig som vi har en stor satsing på havvind, solceller på tak, og ikke minst energieffektivisering, og det som kanskje er aller viktigst, å redusere vårt eget forbruk. Og så vil jeg snakke litt om debatten. Dette er en splittende sak. Og i vårt parti så har vi folk som mener at kjernekraft er alt fra det beste i verden til det aller verste i verden. Og jeg vil bare oppfordre alle, uansett hva du mener i denne saken, om å behandle hverandre med respekt, tolke hverandre i beste mening, og gi komplimenter til kanskje de du er uenig i. Og jeg skal i hvert fall prøve å gjøre det. Jeg håper dere er med i å gjøre det. Og så håper jeg at vi kan snakke dritt om dårlig klimapolitikk fra regjeringen etter saken er ferdig. For det er det viktigste. Nei, men uansett, jeg mener, og det mener Grønn Ungdom også, at det er viktig at vi har den debatten. Og jeg mener også at kjernekraft kan være viktig for Norge fremover. Og jeg vil bare si tusen takk, god debatt. Takk til Tobias. Da er det ikke noe applaus her i går, nei. Nei. Da skal vi gå til tallista på denne saken. Om delegat 194 kan komme opp, og 199 kan gjøre seg klar. Er det landsmøte? Jeg vil snakke for resolusjonen og håper den blir vedtatt, selv om jeg ser gode argumenter på begge sider. Men mer spesifikt så vil jeg rette deres oppmerksomhet mot det siste kulepunktet i resolusjonen om småskala kjernekraftverk, eller SMR-teknologi, som det også kalles. SMR står for små modulære reaktorer, og er kjernekraftverk som produserer mindre effekt enn konvensjonelle kraftverk gjør, cirka en tredjedel av effekten. Det er sannsynligvis mye billigere og litt sikrere enn vanlige konvensjonelle reaktorer. Dette er også reaktorer som, ikke helt ennå, men snart når teknologien får modnet litt, vil kunne standardiseres og serieproduseres. Altså når teknologien får modnet litt, blir det fossil- og utslippsfri kraft som er billigere, raskere og tryggere enn vanlig kjernekraft.
Se for deg at i stedet for å ha et enormt kjernekraftverk som skal forsyne en hel landsdel med strøm, at du heller kan spre risikoen både investeringsmessig og ulykkesmessig utover flere små kjernekraftverk som kan plasseres på mindre steder med stort kraftbehov fra industrien. Men som helt riktig påpekt i bakgrunnsmaterialet i sakspapiret, så ikke teknologien helt moden enda. I fjor så jobbet jeg med et forskningsprosjekt på NTNU om SMR-teknologi. Vårt hovedfunn var at SMR-teknologi virker veldig lovende, men at teknologien må modnes og bli billigere. Men det ironiske vi fant var nettopp at teknologiutviklingen går så tregt fordi det så høye investeringsrenter, og det så veldig rigid og gammeldags lovverk rundt utvikling av slike kjernekraftverk. Og det nettopp grunnen til at folk ikke investerer i det. Så resolusjonen blir nok endret på en god del, men please, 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 ikke fjern det siste kulepunktet. Takk. Det eneste Takk. Som da taletiden over. Da det 199 som neste taler, og så kan 109 gjøre seg klar. Vær så god. Kjære landsmøte. Vi står midt i et grønt skifte, og vi har klimamål nå. Det internasjonale energibyrået har slått fast at satsingen på kjernekraft må økes betraktelig hvis vi skal ha en sjanse for å nå klimamålene. Mange stiller seg likevel negativt til kjernekraft av ulike grunner. Dette en stilling som jeg føler basert på feil grunnlag. Derfor har jeg lyst til å sammenligne kjernekraft med andre produksjonsformer og snakke litt om hvorfor kjernekraft en god løsning for å få mer kraft og løse klimaproblemene. Hvis man sammenligner klima- og miljøeffekten til kjernekraft med ulike kraftproduksjonsformer i Norge, kommer kjernekraft helt klart best ut. Kjernekraft den produksjonsmåten som krever minst areal per enhet strøm produsert. I en studie kom det fram at vannkraftverk som produserer 90% av Norges strømforsyning bruker 1000 ganger mer plass per enhet strøm enn kjernekraftverk. Kjernekraftverk produserer lydforurense også mindre enn andre former av produksjon. Derfor det klart at kjernekraft er best for klima, natur og miljø. Tjernobyl-ulykken skjedde for 26 år siden. I løpet av den tiden har kjernekraftteknologien gjort store framskritt. Kjernekraftverkene som vi bygde i dag er kalt tredje generasjons kraftverk. Disse har blitt utviklet for å sørge for at ulykker slik som Fukushima og Tjernobyl aldri skjer igjen. De er faktisk så trygge at de kan overleve en flystyrt. Vi blir å trenge mer kraft. Selv når det ikke regner, selv når det ikke sol, og selv når det ikke bløs. Kjernekraftverk ikke avhengig av vær, og kan produsere uavhengig av andre faktorer. Strømproduksjon kan også økes eller reduseres etter forespørsel, slik at vi kan fortsette å ha nok strøm innlands, men også kunne fortsette å forsyne Europa med grønn fornybar strøm. Kjære landsmøte, vi trenger en norsk kjernekraftsatsing. Det å gå imot IEBs sin rapport vil være direkte mot dobbeltmoralsk når vi bruker IEBs konklusjoner for å støtte opp mot vår oljepolitikk. Og dere velger å basere deres stemme på kunnskap, ikke gammelt standpunkt, og stemme for denne utrolig viktige resolusjonen. Takk. Tusen takk. Da neste taler 109, og så kan 311 gjøre seg klar. 109, vær så god. Kjære landsmøte, kjernekraft kan ikke hjelpe oss å nå 2030-målene. Så trenger vi da egentlig kjernekraft i Norge? Husk at en gang mellom 2040 og 2050 så må vi bli karbonnøytrale, og etter det skal vi bli karbonnegative. Det en enorm oppgave, og vi trenger i alle fall å utrede alle virkemidler i verktøykassa vår for å kunne klare det. Kanskje tenker du at kjernekraft greit nok i land som har det fra før, men bare ikke i Norge har vi kompetansen som trengs. Husk at vi skal omstille en oljenæring med 10.000-vis av høykomponente ingeniører, fagarbeidere og prosjektledere. Der har vi for eksempel høy kompetanse på det som kalles tracing-teknologi, hvor man håndterer radioaktive materialer. Vi har også hatt 4 forskningsreaktorer i det landet her. Men det som debatten egentlig handler om, det som kjernen i problemstillingen, det er kjernekraft mer eller mindre miljøvennlig enn andre kraftformer? Og ser vi på totalt fotavtrykk per produserte terawattime i et livssyklusperspektiv, så kjernekraft faktisk den mest miljøvennlige energiformen som finnes. Ja, vi skal også energieffektivisere og bygge fornybart, fordi det kan gjøres raskt. MDG blir ofte oppfattet som et nei-parti. Nå har vi muligheten til å si ja til noe som kan bli et nytt industrieventyr. Nå har vi muligheten til å si ja til den mest miljøvennlige energikilden som finnes, ja til nye, trygge og grønne jobber, ja til en fremtid med et håp om å bli karbonnøytrale før 2050, si ja til Grønn Ungdomsresolusjon om kjernekraft. Takk for meg. Takk, da skal du få en replikk som kommer fra 204. Vær så god. Hei. Du sier at
kjernekraftverk er sikkert, trygt, setter lite spor. Men har du satt deg inn i hvor mye kjernekraftverk i dag koster? Så jeg har noen ting som jeg hadde tenkt å ta med i et innlegg, men jeg tar det med nå så lenge jeg kan. Så bare slå meg ned når dere må. Ok. Reaktorer, de slites jo med tida. Og på samme måte som alt annet produksjonsutstyr. Mange komponenter kan repareres eller byttes ut, men de kan likevel svikte. Der er rundt en reaktor, så er der, skal vi se, plukke ut noe her, beklager. Ok, la oss ta økonomien da. Det vi vet er at per i dag så må EU bruke 50 milliarder euro for bare å oppgradere de atomkraftverkene som vi nå har i Europa. Og 500 millioner euro for å bygge nye. Takk. Det er svindyrt. Takk. Det var taletiden på det. Da skal Brynjar få svare replikk. Takk. Jeg synes økonomidiskusjonen er for så vidt en interessant diskusjon i seg selv. Og det er ganske komplisert å sammenligne kostnaden med en stabil energikilde og en ustabil, fordi den ustabile får følgekonsekvenser, for eksempel for hele resten av nettverket. Når det er sagt, så mener jeg at kjernekraft er absolutt på høyde med noen typer fornybart, og billigere enn for eksempel flytende havvind. Men er ikke det her landsmøtet til MDG? Selv om det mest miljøvennlige er litt dyrere, så er det jo vi som er villige til å betale det. Takk. Takk. Da går vi videre til neste taler. Fint hvis den videoen på første rad kan slutte. Takk og styrer. Eller fikk jeg ordet? Så kan 83 gjøre seg klar som neste taler etter Margit. Vær så god, Margit. Der. Takk og styrer. Gode landsmøte. På vegne av meg selv, Ingrid Lilland, Martin Løken, Karolina Ødegård, Jo Inge Buskenes og Benedikte Lund, skal jeg fremme tilleggsforslag F17 om å gjøre forbrukskritikk til en del av resolusjonen. Jeg selv er ikke blant de som er aller mest skeptiske til moderne kjernekraftteknologi som sådan, men jeg er kritisk til det ugrønne tankesettet som jeg tror at nye kjernekraftsatsinger bygger opp om. Skal en eventuell kjernekraftsatsing bidra i et framtidssamfunn som har erstattet fossilt brensel utifra energimiksen, men for øvrig fortsetter dagens materielle forbruksvekst? For folkens forbruk, det koster energi, og vi bør merke oss at når IEA og IPCC peker på kjernekraft som en viktig løsning for klimakrisen, så legger de til grunn et energibehov basert på business as usual på forbruk, og bare en svak energieffektivisering på noen få prosent. Vårt grønne framtidssamfunn er mye mer nytenkende enn som så. Det prioriterer livskvalitet og tid framfor øka kjøpekraft, og kultur- og naturoppleving framfor shopping, sirkulær og delingsøkonomi framfor bruk og kast, og kortreiste liv i gode lokalsamfunn. Folkens, det er et energinøkternt samfunn vi kjemper for, og hvorvidt vi trenger kjernekraft hvis vi lykkes med å bygge det grønne framtidssamfunnet i Norge og i verden? Jeg vet ikke, og tror det trolig er feil å utelukke det helt, men uansett så vil jeg at de skal stemme for forslag F17 om at alle eventuelle kjernekraftpositive tiltak må legge til grunn mål om betydelig reduksjon av ressurs- og energiforbruket ned til et nivå som er globalt rettferdig og tilpasset naturens tålegrenser. Den skal vi til nå. Da. 86, vær så god. Takk for det gode landsmøte. Jeg er veldig uenig i den fremstillingen av at det er en motsetning å være for kjernekraft og det å være vekstkritisk. Det handler ikke om vekst. Alle vi her tror jeg er i hvert fall til en viss grad veldig kritiske til det overforbruket vi har. Grønn Ungdom mener også at det må ned. Men det er vanvittig store mengder fossil energi som nå går til å dekke menneskers primærbehov. Energi er kjempeviktig for folk, og den energien må erstattes. Det handler ikke om evig vekst, det handler ikke om overforbruk, det handler om at veldig mange mennesker trenger den energien, og vi trenger å erstatte den fossile energien med fornybar energi så kjapt som mulig. Takk.
Da skal du få svare en blikk. Takk for det, ordstyrer. Jeg vil presisere at dette et tilleggsforslag til resolusjonen, som ikke ekskluderer at resolusjonen blir vedtatt i seg selv. Og jeg tenker det en viktig presisering, fordi vi vet at en av de viktigste kritikkene mot kjernekraft, det at det kan bli en sovepute mot å ha den forbruksvekstkritikken. For alle, for oss er det kanskje naturlig, men når vi skal vise vår plattform utad, uansett hvor resultatet blir, så tenker jeg det viktig å presisere den forbrukskritikken, at den skal ligge til grunn for en eventuell kjernekraftsatsing. Takk. Takk. Da det nummer 83, og så kan nummer 33 komme opp og gjøre seg klar. Vær så god. Takk, kjære landsmøte. Jeg vil starte med å berømme Grønn Ungdom, som igjen viser sitt ungdomlige mot med å fremme denne debatten. Europa har en kjempeutfordring fremover. Det skal fases ut kull, olje og gass. I tillegg så de kjernekraftverkene som finnes i Europa i dag, veldig mange av dem gamle, og må også fases ut og erstattes med en annen kraft. Det vil altså bli et stort gap som ikke kan fylles bare med energisparing og sol og vind, som vil bli stadig mer usikkert i forhold til et stadig mer skiftende klima. Det her kjernekraft får en viktig rolle. Og som Grønn Ungdom har beskrevet godt i begrunnelsen sin for resolusjonen, så kjernekraft både moden og trygg teknologi. Jeg støtter GUs resolusjon fullt ut, og nå vil jeg bruke litt tid på å snakke om endringsforslag R2F2 som fremmet. Det forslaget går i bunn og grunn ut på at ja, vi for kjernekraft, men ikke i Norge. Vi har ikke kunnskapen og ekspertisen, her sies det. Men det noe vanskeligere å utveksle kunnskap enn det å utveksle strøm? Bygging av kjernekraftverk i dag gjøres nettopp i samarbeid med flere land. Lite tid, ja. Vi har nok stabil kraft i Norge, sies det, og vi trenger ikke å fortrenge fossil energi. Ja, jeg vil stemme for å avvise endringsforslaget og oppfordre dere også til å gjøre det. Takk, da skal du få en replikk fra 313. Vær så god. Kjære landsmøte. Jeg har noen spørsmål til forrige taler. Det sies jo at dette en klimaløsning. Kjernekraft vil nok ikke være realisert i Norge før tidligst i 2050. Da skal vi allerede være et nullutslippssamfunn. Vi må nok satse fullt på havvind og solceller og energisparing for at vi skal klare å nå et nullutslippssamfunn i Norge allikevel. Det sies så at det ikke noe problem å skaffe den kompetansen. Men det ikke sånn at vi kan ha konsulenter som skal jobbe i NVE for å gi konsesjon til kjernekraft. Det må bygges opp et kompetansemiljø for å satse på det her. Jeg mener nok at vi heller skal bruke kompetansen, for eksempel i olja, til å satse på havvind. Der har vi også veldig mye kunnskap som vi kan bruke for å satse på en flytende havvind. Så jeg lurer på om forrige taler kan svare på om hvorfor det her en klimaløsning som sørger for at Norge havner i et nullutslippssamfunn i 2050. Er ikke det for sent med kjernekraft? Da skal du få svar. Replikk. Jeg tror nok vi klarer å få til det innen 2050. Jeg har ikke sett så pessimistiske anslag på de kraftverkene jeg har sett på som under utvikling. Men det kan jo være at i noen tilfeller så tar det så lang tid. Så jeg tror absolutt det en del av løsningen. Vind og sol alene, det må vi satse på, og også på sparing, som det er sagt. Men kjernekraft kan jo være en del av ligningen. Takk. Takk. Da det 33 som neste taler, og 131 kan gjøre seg klar. 33, vær så god. Takk, kjære landsmøte. Jeg vil også starte med å berømme initiativet fra Grønn Ungdom, som viser stort pågangsmot og vilje til nye løsninger. Det riktig at kjernekraft som allerede i drift på kort sikt kan gi gode bidrag til å løse noe av energikrisen som vi står midt oppe i dag. Men kjære landsmøte, kjernekraft ikke bærekraftig på lang sikt. Uran ikke en fornybar ressurs. Skal vi satse stort på kjernekraft, så går det faktisk tomt for lett tilgjengelig uran før det har gått 30 år.
Og uranindustrien, hva slags industri det egentlig? Jo, den drives for en stor del I land som ikke akkurat kjent for humane arbeidsforhold for gruvearbeidere, sånn som Kazakstan, Namibia, Niger, Uzbekistan. De landene står for over 60% av all utvinning av uran. Det solidarisk å støtte en slik industri for at vi den rike vestlige verden skal kunne fortsette å bruke like mye strøm som I dag? Dessuten så også Russland en betydelig aktør I utvinning av uran, faktisk den nest største leverandøren av uran til EU. Skal vi fase ut russisk gass I Europa samtidig som vi skal gjøre oss mer avhengig av russisk uran I stedet? Tror ikke det så lurt. Så litt om ny teknologi. Nye generasjoner kjernekraftverk ser ikke ut til å løse grunnleggende problem knyttet til kjernekraft, og utvikling av ny teknologi går ifølge Bellona veldig sakte. Så til endringsforslaget fra Arild med flere. Det I utgangspunktet et godt kompromissforslag, men dette med finansiering av kjernekraft I utlandet virker være litt lite gjennomtenkt. Vi skal ikke, etter min mening, bruke pengene våre på utvikling av mer kjernekraft, men I stedet gå for ren fornybar energi. Til slutt. Ta på alvor at European Greens, vårt europeiske moderparti, sterkt imot ny kjernekraft. Vi kjemper også mot at kjernekraft skal bli en del av EUs grønne taksonomi. Så lytt på våre europeiske venner, og lytt på meg, si nei til kjernekraft som løsning på fremtidens energiproblem, både I Norge og I resten av verden. Takk. Takk. Da neste taler 131, og så kan 94 gjøre seg klar. 131, vær så god. Da jeg helt enig med deg, Hans Rugseth. Det var godt beskrevet. For det handler også om hvilke kamper skal MDG velge. Det kjernekraft og atomkraft som MDG sin kamp? Det egentlig det? Vi har jo erfaring med fra tidligere. Om for eksempel et enkelt forslag legalisering av hasj med formuleringen I en forsøksperiode. Det ble alvorlige problemer for MDG I lang tid. Vi kan ikke ta denne debatten I mediene uten å gjøre en grundig undersøkelse først om kostnadene, om det der vi skal sette inn ressursene på argumentasjonen I mediene og hva vi skal snakke med folk om. Så nå, fagfolk kan snakke seg gule og blå, men det handler også om strategi. Det MDG som skal være lokomotivet for dette? Det faktisk det? Det spørsmålet jeg stiller. Og for min del så det ikke det. Jeg stemmer ned resolusjonen om kjernekraft, frem til den nøyere vurdert. Takk. Takk, da skal du få en replikk fra delegat 43. Vær så god. Takk, ordstyrer. Og ja, fagfolk kan prate seg gule og blå, og vi vet at det blir grønt. Jeg bare nevner det. Så det sånn at nei, det ikke viktig at MDG snakker om kjernekraft. Men det viktig at MDG faktisk tar på alvor at skal vi ha fred I verden, så må vi sørge for tilstrekkelig tilgang på ren energi. Så kan vi diskutere hva som rent. Det ble fremsatt her noen strofer her om at utvinning av uran skjer I land som vi overhovedet ikke vil handle med. Poenget at med et tilstrekkelig høyt kostnadsbilde, så kan dette gjøres fra havvann, så det ikke så komplisert, men det et kostnadsbilde, det det. Takk, da skal du få svaren blikk 131. Vær så god. Og grønt og rødt, det blir brunt. Så sånn kan vi holde på, men det I hvert fall en stor, kompleks kommunikasjonsform som må gjøres. For å vinne denne saken for et miljøparti. Det faktisk en miljøsak? Jeg vil hevde at, og mange med meg, at dette ikke bærekraftig. Det uttales av professorer. Det ikke en bærekraftig løsning. Og da kan ikke et grønt parti fronte det. Takk, da neste taler 94, og så kan 78 komme opp og gjøre seg klar. 94, vær så god. Takk. Saken om kjernekraft berører oss fordi det handler om hvilket fremtidssamfunn vi skal bygge.
Det går rett inn i spørsmålet om vi vekstkritikere, eller om vi skal bruke teknologien til å løse de problemene veksten skaper, som andre har vært godt borti. IA, de forutsetter jo at vi skal fortsette forbruket vårt, og det er jo med en sånn bakgrunn at denne diskusjonen nå tas. Kanskje pragmatisk nok, vi kommer aldri til å lykkes, og derfor går vi for kjernekraft. Kanskje det går bedre. Men det er mye med denne som skremmer meg. Først og fremst så skremmer det meg at framstillingen er så grunnleggende positiv, at det mangler de motforestillingene man har innenfor alle andre energiformer. Og det plager meg, og det finner jeg igjen i kildegrunnlaget. Det er så mange kilder til denne resolusjonen at man blir slått ihjel og tenker at det er sikkert noe bra som ligger bak, men i kildene så ligger det også ting fra rene lobbygrupperinger som er grunnfestet for kjernekraft. Det er ikke sånn en utredning ser ut, så selv om jeg er enig i at Grønn Ungdom som gjerne vil ha gode utredninger, så handler det om at da må man vurdere for- og motelementer, ikke bare bygge opp om forelementene. Jeg vil ikke ha en fremtid med masse små kjernekraftanlegg. Det øker muligheten for menneskelig svikt, dårlig vedlikehold, terror, eller at det er i steder hvor det ikke er stabile samfunn. Jeg ønsker ikke å måtte lenke meg fordi at mitt lokalsamfunn risikerer å ha kjernekraft. Vi som samfunn, vi er ikke i stand til å drive gruver, vi er ikke i stand til å utvinne det thorium eller plutoniumet uten å ødelegge en fjord, i hvert fall hvis det skjer i Norge. Kjernekraft er heller ikke, å bygge det i Norge har heller veldig, også liten effekt, fordi at vi, selv med utenlandskabler så har vi et energitapp, så at det er en avsporing takk, å ta det i Norge. Takk, da skal du få en replikk fra 202. Vær så god. Vi snakker om at vi trenger mer fakta, mer informasjon, og det er akkurat det vi får gjennom en resolusjon som dette. Dette er en resolusjon hvor vi diskuterer det å utrede for kjernekraft i Norge. Og en utredning, det handler om å finne ut, er dette her økonomisk nyttig for oss? Er dette her bærekraftig? Og så videre. Og så vil jeg også at det skal sies at vi er i en sånn posisjon som en verden i forhold til klimakrisen, at vi kan ikke bare velge å vrake mellom energikilder. Og det er veldig tydelig at kjernekraft har en plass i den grønne energimiksen. Tusen takk. Da er det svareplikk til 94. Vær så god. Ja, det siste er en påstand. Vi er i stand til å klare oss med den energien vi har. Men det handler mest om at vi må da begrense de rikestes økte forbruk. Og vi kunne i stedet hatt en revolusjon som går på solenergi eller andre typer for lokal produksjon, som også da hadde frigjort folk til å bli selvstendige og kunne eie sitt eget liv, sin egen energitilgang, i stedet for å fortsette med en sterkt sentralisert energiform, som også fører med seg nye miljøproblemer. Takk. Da er neste taler 78, og så kan 200 komme opp og gjøre seg klar. 78, vær så god. Takk, kjære landsmøte. Vi som et miljøparti bør møte lovnaden om at klimakrisen kan løses med kjernekraft med den ytterste varsomhet. Møter den massive kampanjen som nå drives av denne industrien, så bør vi huske på at dette er lobbyvirksomhet på lik linje med det vi har møtt i årtia fra oljelobbyen. I realiteten vil en offentlig satsing på kjernekraft bidra til å forlenge fossilalderen og potensielt kortslutte debatten om fornybar energi på et tidspunkt den har blitt konkurransedyktig. Og vi som parti bør ikke bidra til dette. Vedtar vi denne resolusjonen, så støtter vi også å vri enormt med kapital og kunnskap over til en industri som ikke kan bidra med mer med utslippskutt på enda et par tiår. Hypotetisk ny kjernekraftteknologi, Next Generation kjernekraft og fusjonskraft, har vært lovet ved 40 år. Men til tross for massive offentlige investeringer, det fortsatt ikke mål. Denne teknologien vil komme for sent hvis den kommer, og pengene bør heller investeres andre plasser. Beregninger som da er gjort av noen av disse faktiske lobbyvirksomhetsorganisasjonene for kjernekraft, viser at en dobling av dagens kjernekraftskapasitet globalt fram til 2050 bare vil redusere utslippene av klimagasser med omtrent 4%. For å få til dette så må verden bygge 37 nye kjernekraftreaktorer hvert år fram til 2050. I de neste 15 årene er det planlagt 15 nye kraftverk. Dette tallene er fra Greenpeace Frankrike, som jobber veldig mye i forhold til kjernekraft. Så en tid med klimakris og naturkrise, så er valget vi tar i dag av betydning for hvordan vi skal framstås med et seriøst miljøparti. Vi er ikke et rent klimaparti, vi er et miljøparti. Takk. Takk. Da skal du få en replikk fra 316. Vær så god. Jeg
hvis jeg må si, jeg tror, jeg synes det lite hensiktsmessig. Altså, vi vil hverandre vel, vi peker i samme retning, og vi ikke alle i Grønn Ungdom kjøpt og betalt av store lobbyorganisasjoner. Og de store lobbyorganisasjonene inkluderer også for eksempel, la oss si det internasjonale energibyrået, mange verdens klimaforskere, store klimarapporter, og så videre. Og så det var noen som sa, husker da vi hadde vindkraftdebatt for noen år siden, at det jo så utrolig slitsomt å måtte ha en klima- og en naturkrise samtidig, og måtte forholde seg til begge deler. Og det flere nå som snakker om sol, som snakker om vind, det viktige del av løsningen, men vi har ikke tid til å prøve ett tiltak eller et annet tiltak. Vi må trøkke på med det vi har, og når de ledende forskerne i verden sier at dette kan være en viktig del av løsningen, da bør vi i hvert fall undersøke om det noe som det hensiktsmessig også ser på i Norge. Takk, da skal du få svareplikk. Takk for replikk. Det noen ting med at vi hadde noen store ulykker med kjernekraft. Det var også en gang laget et kjernekraftverk i Japan, mest utslippsfritt landet vi kjenner til, der det gikk ærlig. Jeg garanterer at kjernekraftverket var sikkert. Det har vært en ulykke nå som gjør, samtidig som man ønsker å ha et grønne skifte, at det ble en ny vår for kjernekraft. Det en kampanje. Det har vært jobbet massivt fra denne industrien, på lik linje med alle andre industrier. De også ute etter å ha mulighet til å investere, for det forferdelig dyrt å investere, og de trenger politisk kapital, så de da vil få fra blant annet Miljøpartiet De Grønne, hvis vi da med å støtte denne resolusjonen. Og det bør vi holde oss for god til i denne tiden. Vi bør være kjempeforsiktige med å følge denne kampanjen nå som kjøres nasjonalt og globalt. Takk, da neste taler 200, og 155 har gjort seg klare allerede, så da kan 164 begynne også å tenke på å gjøre seg klare etter det. 200, vær så god. Tusen takk. Et moment som har kommet opp i debatten, som jeg bare vil svare litt på, og sånn som du ofte gjør i energi- og klimadebatten, så kommer det opp et argument om at dette en avsporing. Hvis vi snakker om havvindmøller, så det en avsporing, fordi vi egentlig må snakke om energieffektivisering. Selv hvis vi snakker om energieffektivisering, så det en avsporing, fordi ja, det egentlige problemet det forbruket vårt. Og problemet jo det at alt egentlig en avsporing. Og ingenting det samtidig. Klimakrisa kommer til å kreve rett og slett at man hiver alt opp etter veggen. Og gjør ekstremt mye og ekstremt mye forskjellig. Og der kan kjernekraft være med i Norge. Og kommer og må være med en del av løsningen i verden. Og så vil jeg snakke litt om en ting som har blitt snakket om når det kommer til kompetanse. Fordi Tore hadde helt rett at hvis vi skal først bygge opp kompetanse på kjernekraftverk, og så bygge et kjernekraftverk, så er vi nok ikke, kan vi nok ikke bygge et kjernekraftverk før i 2050. Men hvis vi for eksempel låner arbeidskraft fra andre land, så kan vi ha et kjernekraftverk tidligst kanskje 2030, men mer sannsynligvis 2035-2040. Og da det med å kutte de utslippene vi må kutte før 2050. Og jeg vil også bare si, det har vi gjort før. Det å låne kompetanse fra utlandet og ta det inn i nye industrier i Norge. For eksempel når vi utviklet oljenæringen. Og jeg har veldig mange kritikker mot oljenæringen. Men det har en av de kritikkene ikke at de ikke klarte å skape et bra og bredt industrieventyr i Norge. Og så vil jeg bare til slutt si at jeg håper uavhengig av hva vi stemmer når det kommer til kjernekraftverk i Norge, at vi støtter det som går på norsk forskning på kjernekraft. Det en vind av elever som vil forske på kjernekraft. Studentparlamentet på NTNU vil takk, at de det var tida di. Og så var jeg litt kjapp på avtrekkeren, fordi du har pådratt deg en replikk, men replikanten din blir vel kanskje riktig ord, har allerede hatt replikk i denne debatten, så beklager, da har du... Jo. I denne innlegg og replikk. Beklager. Da skal du få replikk. Tusen takk. Jeg må bare først si at målet med enhver energiutvinning i Norge er ikke å lage et industrieventyr. Det handler jo om, da vi fanget av vekstlogikken. Men det jeg tok replikk for var det som handler om tidsbruk. Altså problemet at vi må gå gjennom en rekke politiske prosesser. Vi må gjøre en utredningsprosess. Vi må få en politisk enighet om en utredningsprosess. Det skal gå en ganske lang gang. Altså bare prosessen på å bli enig om man skal gjøre det vil ta en 5-6 år minimum. Og derfor fra prosessen i gang til vi kan bygge det, så det enda runder med planarbeid i kommuner og motstand fra miljøbevegelse og så videre. Sånn at derfor det her en avsporing.
Da skal du få svare plikt. Ja, altså, jeg mener jo egentlig at den beste måten å få en helhetlig god klima- og miljøpolitikk i Norge er å stå for en helhetlig og god klima- og miljøpolitikk, og så får på en måte utredningsinstruksen holde på sånn som de skal gjøre, og så får vi se om vi skal bygge kjernekraftverk eller ikke. Men så vil jeg fortsette på det jeg skulle si i sted, som er det at det er en vind av unge studenter som har lyst til å forske på kjernekraft. Studentparlamentet i NTNU har bedt NTNU starte et eget kjernekraftstudie, og da mener jeg i hvert fall vi skal støtte opp om det, og støtte norsk forskning på kjernekraft, som kan bli veldig bra. Takk. Takk. Da skal jeg komme med noen oppfordringer før neste taler får ordet. Det ene er at vi har fått et innspill om at det er veldig fint hvis dere ikke sitter og småprater med naboen under innlegg, for det er forstyrrende for de andre som sitter i salen. Og så er det bittelitt lag på de skjermene. Så på de skjermene som står på siden her, så nå er vi altså på 155 Sabina Syd, og 164 kan gjøre seg klar. Vær så god. Kjære landsmøte. Kjernekraft vekker mange følelser, og det er en god grunn til det. Det har vært og er mange utfordringer med kjernekraft, og potensielt stor risiko. Men det finns også mange muligheter til å utvikle den, gjøre den sikrere, billigere og effektivere. Og vi trenger mye mer energi fremover, selv om vi energieffektiviserer. Så jeg mener derfor at det blir fel for de grønne som en europeisk og global bevegelse å avfeie kjernekraft uten videre. Det som derimot er åpenbart, det er at kjernekraft vil kreve en enorm innsats for å få på plats i Norge. Därmed menar jag att debatten behandlar om huruvida vi vill ha en storstilt satsning på kärnkraft här. Och här menar jag att vi måste snacka om Norges komparativa fördelar. I en artikel i Teknisk Ukeblad i april säger Ole Reistad, tidigare reaktorchef, följande. Norge har varken kompetensen, människorna, lovverket eller industrin som ska till för att bygga kommersiella kärnkraftverk i Norge nu. Det måste alltså byggas upp från scratch. Tidshorisonten blir därmed lång för Norge. Vi snackar om minst 25 år. Och han pekar också på att de länder som satsar stort på kärnkraft idag, det är länder som Kina, India, Ryssland och Frankrike. Alltså länder där kärnkraften har ett dubbelt föremål, vid att den är både civil och militär. Men så investeringstung energiform så är det ju politiskt och ekonomiskt hänsynsmässigt att kunna bruka dess infrastruktur till två ting istället för en. Så poängen är alltså, om man ska satsa på kärnkraft så är det ingenting som tillsäger att Norge är riktigt sted. Och nu måste jag inrymma att jag är osäker på om Sverige också är riktigt sted, men det är i vart fall ingen tvivel om att den här debatten är mer relevant där än här. Och det, Norge har många stora komparativa fördelar på andra ting, som för exempel havvind och karbonfångst. Så jag menar att det är viktigt för de här industrierna att vi fokuserar på dem och satsar stort på dem och inte gapar över för mycket. Och därför ber jag dere om att stämma mot resolutionen. Da er det 164 som er neste taler, så kan 46 komme opp og gjøre seg klar. Vær så god. Kjære landsmøte, jeg anbefaler alle å stemme for det helhetlige endringsforslaget F27, som er fremmet av Arild Hermstad og meg selv og en rekke andre. Innholdet i det endringsforslaget tar bort fokuset på å bygge kjernekraft i Norge, men slutter seg til at kjernekraft kan være en klimavennlig løsning i de landene som trenger det, og som har kompetanse og muligheter, og ikke minst ikke har andre muligheter. Og vi er også med på en del av forslagene i resolusjonen. Hvorfor foreslår vi dette? Jo, fordi utbygging av kjernekraft i Norge vil være enormt tidkrevende, kjempedyrt, krever teknologi og kompetanse fra store multinasjonale selskaper, eller teknologier som ikke finnes ennå. Og som et lite land så skal vi tenke ganske nøye hva vi bruker våre knappe kompetanse og ressurser på å utvikle. Jeg er redd for at debatten om kjernekraft i Norge er et luftslott som tar bort fokuset fra de valgene vi er nødt til å ta nå. Vi har ikke tid til å vente 15-20 år, som er den tiden det tar å få realisert et kjernekraft i Norge, verk i Norge, hvis vi har flaks. Og hvis vi i tillegg skal utvikle ny teknologi, så kommer det til å ta enda lenger. Hvorfor sier jeg det? Jo, vi vet jo, nabolandet vårt, Finland, som kanskje er et av de mest atomkraftvennlige landene i Europa, bygger et nytt kjernekraftverk. De begynte i 2005 med byggingen, og de er fortsatt ikke ferdige. Og da har vi jo ikke engang hatt lokaliseringsdebatten. Hvor lang tid tror dere det vil ta? Så et lite ord om sikkerhet. Man kan sikkert diskutere seg blå om hvor trygge atomkraftverk er. Jeg husker Tjernobyl-ulykken. Da ble 135 000 mennesker evakuert,
og 600 000 mennesker deltok i opprydningen etterpå. Det flere mennesker enn det bor i Bergen, Trondheim og Stavanger til sammen. Takk, det var tida, men du skal få en replikk fra 109. Takk. Takk for at dere har sendt inn et kompromissforslag. Jeg synes jeg alltid glad i kompromisser i utgangspunktet, men jeg uenig i det kompromissforslaget dere har sendt inn, og det har flere problematiske aspekter. Titlen på forslaget insinuerer at kjernekraft ikke trygt i dag, noe det beviselig Så det for så vidt riktig som det står også at vannkraften regulerbar, men den også væravhengig i et stadig mer ustabilt klima. Vannkraften dessuten ikke designet for veldig hurtig regulering. Det kan fikses teknisk, men det har også noen negative konsekvenser økologisk for vassdragene. Vi har masse ubrukt kompetanse. Jeg nevnte tracing-teknologi. Jeg kjenner mange fysikere som jobber med IT, for eksempel. Konteksten for Reistads påstand jo at vi i en oljeavhengig nasjon, hvor olja suger all kompetansen. Sverige brukte for øvrig bare 12 år fra beslutningen var tatt til man hadde bygd sitt første kjernekraftverk, og de startet helt på scratch. Vi har tross alt hatt 4 forskningsreaktorer. Så den opprinnelige resolusjonen bedre og mer gjennomarbeidet da, enn dette hele tiden. Takk, da det svareplikk til 164. Håper redaksjonskomiteen sikkert kan finne en bedre titel. Men kjære landsmøte, her må det være en eller annen faktafeil ute og går. Det noe som vanskelig å regulere, så det kjernekraft. Det noe som lett å regulere, så det vannkraft. Og det ingenting faktisk som bedre å ha enn vannkraft med magasin. Det kan reguleres superfort. Og det det som så bra med Norge. Vi det land i verden som trenger kjernekraft minst, for vi har all den der vannkraften. Og den spiller kjempegodt på lag, sammen med sol og vind. Kanskje ekstra godt med sol, fordi at når det regner lite, så har sola en tendens til å skinne, så der har vi en perfekt match. Motsatt det da, regner det mye, så det ikke så mye strøm i solcellepanelen, og det jo bra også, for det trenger vi jo ikke når elvekraftverkene våre går fulle. Så det synes jeg var et litt merkelig argument. Det veldig sjeldent at man regulerer kraftsystemet med atomkraftverk, man bruker andre ting. Jeg har for eksempel gasskraftverk ved siden av, som tar svingningene. Takk, da neste taler 46, og 62 har allerede gjort seg klar. Veldig bra. Vær så god. Ja, selv om jeg en kjernekar fra Vestlandet, så jeg ikke for å bygge kjernekraft i Norge. Så dere bør støtte det helhetlige energiforslaget R2F2. Vi i Norge bør satse på det vi allerede har gode forutsetninger for å utvikle. Vi bør satse på å bli en stor leverandør av grønn energi til Europa. Elektrifiseringen av samfunnet vil redusere energibehovet på grunn av bedre energieffektivitet, og mellom 30-50% av det fossile energibehovet fjernes bare gjennom elektrifiseringen. Og resten kan dekkes gjennom allerede eksisterende mål for økt produksjon av sol, vind og andre fornybare energikilder. Vi i MDG bør ikke planlegge å bygge kjernekraftverk i bakhagen vår. Og hvordan kan vi stole på en næring som har brukt 70 år og produsert atomavfall uten av gode løsninger for å lagre det. Vi har til og med ikke ryddet opp i Norge. Og ja, det finnes planer for dypdeponi i for eksempel Finland, men disse anleggene ferdige? Nei. Og hvem vet hvordan verden ser ut om 100 år? Hva gir vi egentlig videre til våre barn og barnebarn? Så si nei til norsk kjernekraftsatsing, og støtte helhetlig endringsforslaget R2F2 fra kjernekaren Arel og atomheltene hans. Takk. Da neste taler 62, og så kan en komme seg opp og gjøre seg klar. Vær så god, 62. Gode landsmøte. Det var en strålende forsamling. Vi lever i et havland, folkens, og jeg kommer fra et fylke der skipsfart lenger var viktig. I skipsfarten så har vi arbeidet med nye løsninger, vi har vært innom de tidligere i møtet. Vi har elektrifisering av ferger og hurtigbåter, det for lengst i gang, men så snakker vi også om grøn hydrogen og grøn ammoniak under utvikling for å drive skip. Ulstein de arbeider med mulig fremtidig ladeskip som basert på thoriumbaserte saltsmeltereaktorer. Når kjernekraft har diskutert, så har det ofte sagt at de mulighetene, og spesielt i norsk sammenheng, ligger langt frem i tid, og da jeg egentlig helt enig i. Mye av den mest interessante teknologien, den ikke moden, og derfor er ikke kjernekraft det viktigste vi snakker om. Men frem i tid, det dessverre også sant når det gjelder avkarbonisering av den tyngste skipsfarten vår. Her noen tal. Dersom all ammoniakk som har produsert i verden i dag skulle produseres grønt, ville det kreve 1800 terawattimer.
Litt mer enn de UNE snakket om i sted. Mer enn 10 ganger Norges totale strømproduksjon. Da vil være nok til å erstatte kanskje 20, kanskje 30% av drivstoff i internasjonal skipsfart. Dersom vi skulle satte alt, ville det kreve en plass mellom 6000 og vanvittige 11000 terawattimer. Det er mye, og det forteller oss, selv om dette selvsagt ikke skal skje i Norge alt sammen, selv om det selvsagt ikke skal skje med amniak alt sammen, selv om det selvsagt ikke skal skje med kjernekraft alt sammen, så forteller det at vi har behov for flere verktøy i verktøykassen. Kjernekraft kan være en delløsning. Derfor så vil jeg takke Grønn Ungdom for å ha fremmet dette. Jeg er ikke enig med Grønn Ungdom i alt. Jeg håper at redaksjonskomiteen og landsmøtet kommer frem til god, omforent løsning. Takk. Takk, det var på sekundet. Veldig bra. Jeg har bare lyst til å skryte litt av dere først. Nå er dere veldig flinke, og det er opp til flere tilfeller av at dere ikke bruker opp all taletida bare fordi dere kan. Så det er veldig bra. Jeg så en forsøk på replikk helt i siste liten der. Da 27 kan du komme opp. Kjære venner, det ble nevnt verktøykasse. Og jeg er veldig bra å ha mange verktøy, men det kan være lurt å bruke de verktøyene man har først. Nå blir jeg anpusten av å løpe opp på denne talerstolen. Og jeg har jobbet med biogass i over 15 år. Og det frustrerer meg hver gang vi skal finne på noe nytt og ikke ta i bruk det vi allerede har. Vi kan produsere 10 ganger så mye biogass i dette landet her på avfallsressursene våre som vi gjør i dag. Vi kan spare veldig mye energi. Vi kan, som Einar var inne på, solceller, vind og så videre. Vi har så mye å ta av. Vi trenger ikke kjernekraft i Norge i all overskuelig fremtid. Takk. Takk, da får du svareplikk. Takk for det. Jeg er helt enig i at det er mange verktøy i den verktøykassen som vi skal plukke opp først. Det jeg er opptatt av er at vi ikke skal si at et bestemt verktøy ikke er aktuelt i Norge. I motsetning til Grønn Ungdom så sier ikke jeg at jeg ønsker meg en satsning på dette fra statlig side. Det gjør de langt på vei. Men jeg ønsker at vi ikke går så langt at vi sier at dette ikke er et verktøy som er aktuelt for Norge. For det vet vi strengt tatt ikke. For at også det som skjer i fremtiden om 20 år er relevant for det jeg snakker om, avkarbonisering av blant annet skipsfart. Takk. Takk. Da er det en som er neste taler, så kan 97 komme opp og gjøre seg klar. Vær så god. Det er en som er neste taler, nummer 1. Kjære landsmøte, jeg håper det går godt i salen. Jeg vil da ta ordet i denne debatten her for å si at det er jo sånn at veldig mange av våre søsterpartier har kampen mot kjernekraft som noe helt grunnleggende. Det er der de springer ut av, og derfor kom jo også programpunktet som kom inn i programmet vårt i fjor som en overraskelse på veldig mange. Nå har vi muligheten, og vi har nå en dypere debatt, og jeg vil takke Grønn Ungdom for det synes jeg har vært veldig bra og viktig. Så vil jeg likevel oppfordre da landsmøtet til å stemme mot kjernekraftsresolusjonen og for det helhetlige endringsforslaget. For jeg er for at vi får avklart hva vi mener, men jeg er mot den resolusjonen. Jeg mener naturlig at vi anerkjenner kjernekraft som en del av verdens energiomstilling. Det er åpenbart et alternativ til kull i veldig mange land. Jeg mener derimot ikke at det er klokt å gå inn for bygging av kjernekraft i Norge, eller at det skal være en sentral del av norsk klima- og energipolitikk. Flere har jo tatt opp det at Norge i dag ikke har den kompetansen og industrien som kjernekraft trenger, så jeg hadde ikke tenkt å gjenta det. Men jeg tenkte å komme et lite hjertesukk fra en energipolitiker på Stortinget, og det er at det går ikke så veldig godt i energidebatten i Norge i dag. Det er sånn at helt åpenbare satsninger for Norge, som havvind og karbonfangst og lagring, grønnere skipsfart, vi hadde biogass selvfølgelig her, storstilt satsning på energisparing, solenergi. Vi klarer ikke engang å samle oss godt rundt de helt grunnleggende satsningene. Så jeg mener at det er en veldig viktig oppgave for oss å holde trykket oppe, der hvor det er åpenbart at Norge har en stor rolle å spille i Europa og i verden, og at vi bidrar til å øke ambisjonene til regjeringen på de feltene i stedet. Takk for meg. Takk. Da skal du få en replikk fra nummer 201. Landsmøte, det har blitt hevdet at den europeiske klimabevegelsen er imot kjernekraft, både nå og i innlegg tidligere, og det er en påstand som jeg har behov for å nyansere, i og med at jeg sitter på en del informasjon og innsikt i diskusjoner som internasjonal kontakt i Grønn Ungdom.
Det finnes meningsmangfold og mange diskusjoner blant søsterpartiene våre. Vi skal blant annet diskutere kjernekraft på Federation of Young European Greens en generalforsamling om noen uker. Og det er ikke Grønn Ungdom Norge som har fremmet det forslaget. Det er vårt søsterparti i Latvia. Finland er også for. Det er også andre parti i Baltikum. Så vi bare svarer på den påstanden om at den europeiske klimabevegelsen står samlet om kjernekraft. Og jeg tror at det er både takhøyde og sunt for oss å debattere dette i Norge, i Europa og i hele den globale klimabevegelsen. Takk. Da er vi bitte litt bak skjemaet, så før vi går til neste taler, hvis du kan vente litt, Barbara, så lurer vi på om vi skal kutte replikklengden her også til 45 sekunder fra ett minutt. Er det noen som motsetter seg det? Det er en som motsetter seg. Da var det ikke flertall. Da kutter vi replikkene til 45 sekunder fra ett minutt. Så har vi bare lyst til å minne om at hvis det er sånn at argumentet ditt har blitt framført fra talerstolen allerede, så kan du tenke på om du har lyst til å stryke deg. Og hvis du har lyst til å stryke deg, så kan du gjøre det til ordstyrer@mdg.no. Og hvis det var ditt første innlegg, så kan du tenke på at da kan du kanskje få et første prioritetsinnlegg i en annen debatt senere. Noe å tenke på. Da går vi videre på tallista. 97 er neste taler, og 143 kan gjøre seg klar. Vær så god. Takk. Jeg skal snakke om to punkter i det mykere, helhetlige endringsforslaget. Det ene punktet er at vi skal åpne for utredning og bygning av kjernekraftverk i politisk stabile land. Hva er egentlig et politisk stabilt land? Er det et demokratisk land? Hvor demokratisk må det i så fall være? Er det et land som ligner på oss? Hvor mye må det ligne på oss? Er vi et politisk stabilt land? Når vårt overforbruk fører til katastrofer, sult, nedhogging av regnskog og havforsyring? Det er ikke mulig å garantere stabilitet. Ikke i et 10-årsperspektiv, og i hvert fall ikke i et 100- eller 1000-årsperspektiv. Og enda mindre kan vi garantere stabilitet i et annet land. Det andre punktet er at det skal brukes brensel fra etiske og bærekraftige kilder. Er kjernekraft etisk forsvarlig? Nei. Blir det bedre av etiske og bærekraftige kilder, hva det enda måtte være? Nei. Er det etisk forsvarlig å dytte problemene på generasjonene som kommer etter oss? Nei, og det er i strid med prinsippprogrammet i tillegg. Hybris, kjære landsmøte, det er når et menneske i overmod overskrider de grensene gudene har satt for menneskelige handlinger. Å gå inn for kjernekraft er hybris, og tro at vi kan gjøre det etisk og bærekraftig er hybris. Å tro på nærmest evigvarende politisk stabilitet, det er hybris. Det er å bøye seg for vekst, for å opprettholde en utvikling der vi alltid skal ha mer. MDG er uansett utfall partiet i mitt hjerte, men jeg kommer aldri til å forsvare kjernekraft i mitt politiske virke. Takk. Takk, da skal du få en replikk som jeg bare var litt treg med å se. Så der er replikanten din på vei opp til talerstolen. Vær så god. Jeg opplever at mange av de argumentene som kommer imot kjernekraft og imot den nye resolusjonen fremmet av GU, kan også stilles mot annen type fornybar energi. Vindmøller til havs forårsaker vibrering i havet som påvirker det maritime liv. Igjen, der er det igjen et spørsmål. Pusher man da problemer i det maritime liv videre på de neste generasjonene, sammen med bygging av vindmøller til lands, sammen med vannkraft? Det vet vi jo at ikke er veldig godt for miljøet. Og dermed så synes jeg at mange av disse argumentene blir litt fjerne og blir litt svake når det kommer til debatten om kjernekraft. Når man allerede ser i den veldig godt utbredte resolusjonen fra GU at det er mye god informasjon, det er gode kunnskaper, og det er burde være lav terskel for MDG å være et radikalt miljøparti som vet dette. Takk, det var tida. Da kan du få en svarplikk. Ja, takk. Vibrasjoner stopper den dagen anlegget stopper.
Alltså problemet är att vi skapar en avfallsmängd som vi inte har kontroll över i framtiden. Vi har ingen kontroll över vad som sker med det avfallet om 1000 eller 10 000 år. Det är nu 80 år sedan det har varit sista gången stor krig i Europa. Vi är inte, vi människor är klar till att fejla på alla områden och gå in i en sån utveckling där vi må ha kontroll i all överskuelig framtid. Det kan vi inte tillåta oss. Tack. Tack, då är nästa talare 143, så kan 93 komma upp och göra sig klar. Varsågod. Kära landsmöte, en av de tingene MDG får mest kritik och fördomar på är ju oljepolitiken vår, och det tror jag alla här vet. Men det är dessvärre väldigt många som inte har tro på vår plan på arbetsplatser och energi i framtiden, och där är kärnkraft en av de näringarna vi kan peka på. Så först om energi. Är det något folk tänkte på denna vintern så är det strömpriserna. Och en faktor den krisen var på grund av lite regn och snö som gjorde att vi inte fick den vanliga strömmängden från vannkraftverken. Och med kärnkraft så ville vi inte haft det problemet, för i motsättning till andra förnybara energikällor har kärnkraft fördelen att vi kan bestämma kraftproduktionen helt själv. Och vi har haft någon varme sommar de senaste åren, och är det något vi vet med klimatändringar är det att det bidrar till oförutsägbart väder som vi påverkar de förnybara källorna vi har idag. Och jag vet inte med det, men jag liker inte oförutsägbarhet. Jag liker stabilitet. Jag liker att veta om vi har nog ström till nästa år, och jag liker att veta hur mycket den strömmen kostar, och då är det fint med en stabilbar strömkälla. Kärnkraft vid arbetsplatser, wow. Och det mesta vill vara lokalt, som betyder att vi kan bygga upp lokalområden, hjälpa distrikterna och kanske till och med försinka något av urbaniseringen som är en trend både i Norge och i världen. Den resolutionen kan vara upopulär, men vi i MDG, vi har snudd debatter för, vi har flyttat stämmer, vi har snudd meninger. Vi gjorde och vi fortsätter att göra det med klimat, och vi kan göra akkurat det samma med kärnkraft. Tusen tack för mig. Tack, då är nästa talare 93, så kan 64 komma upp och göra sig klar. 93, varsågod. Tack, kära landsmöte. Jag heter Marius, jag är en av 2 nya talspersoner i Troms och Finnmark. Jag vill bruka mitt första inlägg på mitt första landsmöte till att framsnacka det helhetliga ändringsförslaget F2. Och som flera har varit inne på, huvudförskillnaden i förhåll till resolutionen sånn som den står är att vi inte önskar att utreda kärnkraftverk i Norge. I rollebeskrivelsen av delegat så står det att jag ska fatta beslutningar som är till det bästa för partiet och att jag inte representerar mig själv som enkelperson. Vårt parti står för ett gigantiskt politiskt projekt. Vi utfordrar det etablerade. Dessvärre är det få andra partier som gör det i särlig grad. Det betyder att vi har en begränsad politisk kapital. Jag önskar att vi ska få störst möjlig genomslagskraft för vår politik totalt, och då trenger vi både lysegröna och mörkegröna med på laget. Vi må også ta hensyn til hvordan våre standpunkter påvirker potensielle velgeres inntrykk av oss. Vi må rett og slett bruke den politiske kapitalen med omhu. Dette endringsforslaget tar brodden av det mest kontroversielle punktet i resolusjonen i at vi ikke vil ha kjernekraft på norsk jord. Noen mener at det er ansvarsfraskrivelse. Mange er voldsomt utålmodige, spesielt unge. Det kan jeg forstå, men jeg mener likevel at dette kompromisset er det som gir oss størst slagkraft totalt sett, og som spiller mest på det Norge kan implementere raskt. Vi må, akkurat som innleder sa, få opp dampen på havvind, på sol, på energieffektivisering og på å få ned forbruket. Det mener jeg at MDG bidrar til i størst grad uten å fremme kjernekraftverk i Norge. Derfor støtter forslag F2. Takk. Takk, da er neste taler 64, så kan 130 komme opp og gjøre seg klar. 64, vær så god. Kjære landsmøte. Det er så digg å være i et parti som skal endre samfunnet radikalt. For vi skal gå i gang med en gigantisk havvindutbygging. La takene glinse av solceller, bygge enorme mengder jernbane og tilpasse hele samfunnet til klimaendringen og mye, mye mer. Vi snakker ofte om hvordan oljebransjen støvsuger samfunnet for arbeidskraft og kapital, og dermed står i veien for det grønne skiftet. Den tanken må vi også ha i bakhodet når vi skal endre samfunnet. Vi må prioritere. Og med alt det vi skal gjøre, fra havvind til en grønn byggebransje til solceller, så har vi allerede mer enn nok
mer grønn politikk enn de har arbeidskraft til og kapital til å gjennomføre den. Om ikke også skal bygge opp atomkraftnæring fra bunnen av. Jeg får å bidra til atomkraft der vi kan gjøre den største forskjellen. Det gjør vi med tilgjengelig kapital og med teknologi. Og derfor støtter jeg det helhetlige endringsforslaget jeg også. Sånn at vi kan gjøre det beste både for det grønne skiftet i Norge og for atomkraft. Takk. Takk, da er neste taler 130, så kan 176 komme opp og gjøre seg klar. 130, vær så god. Tusen takk. Kjære landsmøte, vi vet hva konsekvensene av klimaendringen er. De er voldsomme, og det er skremmende. Risikovurdering er en vanskelig øvelse. Ingen kan spå fremtiden. Men en ting er helt sikkert. Verden kan ikke fortsette sånn som vi holder på med nå, og verden trenger mer energi. Og vi kan ikke fortsette å bruke fossil energi slik vi gjør nå. Vi må bytte den, vi må erstatte den med et eller annet, og jeg mener at atomkraft er en god løsning på det, som selvfølgelig har sine ulemper som alle andre ting. Men vi vet, altså, vi styrer mot en fremtid som vi vet konsekvensene, og, de er fatale uansett. Atomkraft kan være fatalt, men da må alt gå gærent. Risikoen med fossil energi er mye høyere. Og jeg vil bare minne om at vi skal fortsette å leve på denne kloden også etter 2030, og vi kommer til å fortsette å trenge energi. Så jeg vil oppfordre alle sammen til å stemme for denne resolusjonen. Takk. Da har du fått en replikk, og den skal du få. Jeg har bare lyst til å understreke at nå er vi litt bak skjema på tida, sånn at det er veldig fint hvis dere ikke bruker opp hele taletida, og ha litt høy terskel for replikk, sånn at vi kommer i mål, og sånn at vi ikke må kutte i taletida for alle talerne i denne saken. Vær så god. Takk, Trine. Jeg trodde ikke jeg skulle ta ordet her, men jeg har bodd 23 år i et land som er kjent for et maleri som heter «Dette er ikke en pipe». Men i de siste 10 årene så har det vært en debatt om «Er dette en sprekk?». Dere, det er noe med at det er veldig kontroversielt og veldig vanskelig å finne fakta på et så vanskelig og farlig område som sprekker i en reaktorvegg. Takk. Takk, da skal 130 få svareplikk. Da vil jeg bare henvise til alle de kildene som står i vedlegget til resolusjonen. Og som sagt, det å spå fremtiden er en vanskelig øvelse. Men den eksisterende faktakunnskapen vi har tilsier at atomkraft ikke er så farlig som mange tror, og det er tryggere enn å gå inn i en dystopisk fremtid hvor vi er avhengig av fossil energi. Takk. Da skal vi gå videre. Så innstillingen for redaksjonskomiteen for næringspolitikk har blitt sendt ut nå. Men det kan være at den har havnet i en enten spam eller reklamemappe. Så det er verdt å ta en titt i alle de ikke-hovedinboksene sine for å se om man har fått det, hvis det ikke er i inboxen. Da skal vi videre til neste taler, som er 176, og så kan 187 gjøre seg klar. Vær så god. Ja, kjære landsmøte. Å satse på kjernekraft er et blindspor for MDG, og kanskje et skudd i foten. Det splittende og skader partiet sin integritet. Og vi mistet troverdighet i miljøbevegelsen. Så vi har mange billigere løsninger. For eksempel solceller kombinert med solfangere og geotermisk, eller dynamisk geotermisk energilagring. NTNU-studenter tar en tur til Mære og sjekk. Så kan du få en ny studie. Mantra om vi trenger mer energi, det er også en feilslutning. Earth Overshoot Day, det kom i april i Norge i år. Det vil si at vi bruker 3 ganger så mye som planeten tåler. Og så vil jeg si at vi må redusere med 2/3. Og det betyr at vi raskt må gå over til et lav energi- og lavforbrukssamfunn. Så hva skal vi bruke den all energien til? Vil vi da ha et overskudd? Den kapitalistiske hjemme-alene-festen som vi har hatt nå i et par hundre år, som har tatt både over styr i det siste, må ta slutt. Barna skriker ute på gatene nå at vi må gå hjem. Korallrevet er død, og regnskogene er rasert. Den kapitalistiske
nordiske modellen en ondartet kreftsvulst som drevet av energi og kjernekraft. Vi må bygge et regenerativt samfunn hvor mennesket er en medskapende positiv faktor i jordas evolusjon. Vi kan med hjelp av kunnskap om økologi, permakultur, regenerativt landbruk og samfunnsdesign skape en verden som utvikler seg til et stadig rikere, vakrere sted der livsgrunnlaget blir stadig mer mangfoldig og et godt sted å leve for alle mennesker. Så, jeg vil, takk. Ja, jeg tror jeg takk, vet det var tida. Da neste taler 187, og så kan 203 gjøre seg klar. 187, vær så god. Takk. Kjære landsmøte, mange av dere kjenner fra før. Jeg er en person som er positiv til kjernekraft i dag, men det er ikke lenge siden jeg var negativ. Det forslaget som GU har lagt fram til landsmøtet nå, er det minst radikale som jeg noensinne trodde vi skulle ta behandlende, men samtidig det rette steg å ta. Jeg lærte nylig at vi er ikke så grønn i kraftbalansen vår som vi tror. I 2019 var 55% av vårt kraftbruk, altså energibruk i Norge, kommer fra fossile kilder når du tar inn transport- og energisektoren. Ja, du kan fjerne litt av det på grunn av oljenæringen. Men det jeg lærte ganske nylig, det at allerede om 5 år så har vi ikke en positiv kraftbalanse lenger. Og for å erstatte samtlige terawattimer, 170 terawattimer, det vi trenger for å erstatte både det behovet vi har frem til 2050, og det fossile vi bruker i dag. Jeg ikke sikker på om kjernekraft er løsningen, men akkurat denne resolusjonen her legger til rette for en utredning hvor vi får informasjon om vi trenger kjernekraft eller ikke. Jeg håper at dere ikke stemmer for det her utredningsforslaget til Ariel og Co. Det tar ikke med den nye informasjonen vi har. Det er, det er mer følelse i den debatten enn kunnskap for nei-siden. Det er mindre arealkrevende, og det mest realistiske mine gjør for å dekke inn behovet vårt fremover, det er mest sannsynlig kjernekraft. Det er ikke uranium som trenger å drive en kjernekraftreaktor. Kjernekraft kan også være både, det ikke bare fusjon, det fusjon også. Og det har vi en reaktor i Frankrike som drives med nå. Takk. Godt landsmøte. Takk. Da skal du få en replikk, og det lønner seg når man vil tegne seg til replikk og ta skiltet riktig vei, sånn at jeg ser hvilket nummer det er. En generell oppfordring der. Da, vær så god. Ja, landsmøte. Jeg stusser litt på flere ting som hvis jeg går i forslaget. En ting er det med pris, med kostnader. Det ser ut som man ikke har tatt med seg det såkalte tilbakebyggingskostnadene på atomkraftverk, som er ekstremt kostbare. Bare å si et tall. Tyskland har lagt ned 240 milliarder kroner for å tilbakebygge 3 atomkraftverk de neste årene. Jeg ser ikke at det er med i regnskapet. Og det andre var det med tidsaspekter. Vi har snakket om byggetid, at det kan ta lang tid. Ja, for 50 000 år siden så ble neandertaleren fortrengt av homo sapiens. For 200 år siden er det svareplikk til 187. Takk for replikken. Uansett hva vi skal gjøre, så blir det å koste penger. Og det mest realistiske for å nå det kraftbehovet vi har, så tror jeg vi må ta inn hvert eneste del som er sagt under møtet her. Det er hele verktøy hva som må brukes for å klare det. Ja, det generelt sett, når det kommer til nedbyggingen, var det rett av Tyskland å legge ned kjernekraftverket når vi ser hvor avhengig det er russisk gass i dag? Takk, da er neste taler 203, og så kan 128 ha gjort seg klare allerede. Veldig bra. Da er det 203. Vær så god. Takk, kjære landsmøte. Jeg stiller meg positiv til kjernekraft, og det er 5 hovedgrunner. Vi trenger å øke bruken av kjernekraft for å kunne nå karbonnøytralitet innen 2050. 2. Det er den mest klimavennlige energiformen. 3. Kjernekraft krever minst areal av alle energiformene. Det er bra for natur, det er bra for klima og for økosystemer. 4. Norge har et stort potensial på kjernekraft, spesielt når det kommer til thorium.
Norge er faktisk et av verdens mest thoriumrike nasjoner, og kan tjene mye på dette. Og sist, men ikke minst, kjernekraft er en stabil strømkilde, som ikke er avhengig av været, som for eksempel vind og sol. Og til en viss grad etter hvert også vannkraft. Kjernekraft kan være med på å forhindre strømkriser som den vi har opplevd. Så er det viktig å adressere dette med ulykker. Etter spesielt Tjernobyl så har kjernekraftverk blitt ekstremt trygge. Faren for ulykker er så å si lik null, men også konsekvensene av en ulykke er mye mindre. Thorium skal visst gjøre det umulig for ulykker å oppstå, med tanke på at det er for lite trykk. Når det kommer til avfall, så produserer nye kjernekraftverk mye mindre. Og det avfallet som kommer av produksjonen har en halvert levetid. Og det er enklere å håndtere. Vi bør ta i bruk. Takk, det var tida. Da er det 128, så kan 82 komme og gjøre seg klar. Vær så god. Tusen takk, ordstyrere. Kjære landsmøte, jeg vil takke Grønn Ungdom for klimautålmodigheten og for viljen til å tenke nytt og for en god debatt. Men jeg vil allikevel be landsmøtet om å stemme mot denne resolusjonen. Kan vi starte et nytt energieventyr uten å rydde opp det vi har fra før? Vi får en kjempejobb, folkens, med å rydde opp på norsk sokkel. Og vi har enda ikke greid å rydde opp det lille, bitte lille atomavfallet vi allerede har. Så er det noe veldig lite grønt, føler jeg, og så at vi skal si til våre etterkommere at vi hadde masse kjempefin energi, men vær så snill og pass veldig godt på avfallet. Det skal vi si til de i hundrevis av år, tusenvis av år. Så er det noe veldig lite grønt ved å starte enda en ny energiverdikjede, som løpende baserer seg på en råvarin, riktig nok ikke så mye, og på et produkt som må håndteres ut etterpå. Enda en gang. Kjernekraft, det, i hvert fall slik vi kjenner den, blir svært sentralisert. Svære mastodonter av selskaper, gjerne eid av staten. Jeg mener det er grønnere og faktisk friere og mer liberalt som et samfunn, at vi heller har masse spredt småskala fornybar kraftproduksjon, for eksempel solenergi på lovetak, på boligblokktak, enn svære sentraliserte kraftanlegg. For eksempel at et kraftverk på Hadeland skal forsyne hele Østlandet. Og skulle en ulykke inntreffe, folkens, sjansen er liten, men skulle den inntreffe, så kan man være helt sikker på at alle grafer og alle tall er bare kastet rett ut av vinduet. Vi kan være helt sikre på at arealbruken og ressursbruken vil da være større enn de aller fleste energiformer. Takk. Takk, da skal du få en replikk. Vær så god. Kjære landsmøte. Vi ønsker å avvikle en industri som folk veldig tydelig skjønner hvor penger kommer ifra, folk er veldig positive. Og jeg opplever ofte at hvis de ikke har representanter på Stortinget, får de ikke gjennomført politikken din. Og hvis en ting atomkraft er, så er det veldig tydelig for folk hvordan det virker. Du bygger det, det kommer kjempe mye strøm ut. Det er en lett ting å få folk med seg på. Nå kan prioriteringen internt, hva vi bygger mest av, variere, men det å få inn atomkraft i programmet vårt er uten tvil noe som kan få oss over sperregrenser. Og hvis vi fortsetter å ligge under, så har vi ikke noe å si hvor mye vi er imot atomkraft. Vi får ikke gjennomført noe uansett. Takk. Takk, da skal du få en svareplikk. Vær så god. Verden endrer seg fort. Mange i dette rommet og på dette møtet kan huske hvordan forholdet for vindkraft var i Norge, bare for noen få år siden. Da var vindkraft kjempepopulært, den store løsningen for alt. Så har vinden snudd, bokstavlig talt. Så det er jeg ikke så sikker på. Det kommer ikke til å bli et problem med atomkraft. Jeg tror ikke vi nødvendigvis vinner så mye stemme på det. Og så har det vært nevnt før, lokaliseringsdebatten om atomkraft, folkens. Det er veldig lett å gå i avisen og si at man er for å ha det i bakhagen sin, men den debatten, den blir heftig i Norge. Takk. Takk, da er nå begynner dere å faktisk se slutten av tallista på skjermen deres også. Jeg har bare lyst til å minne om at vi har en sak til å behandle i dag, selv om dere kanskje føler at det begynner å bli litt sent. Så her gjelder det å henge stroppen. Neste taler er 82, og så kan 79 gjøre seg klar. 82, vær så god. Takk. Kjære landsmøte. Kjernekraft, det er ikke, og det bør aldri bli den viktigste saken for MDG. Det er ikke om vi vil utrede om kjernekraft som definerer MDG som parti. Vi jobber for et samfunn som preges av besinnelse, varme, fornuft og klokskap. Vi står for å fremme
meningsfulle og bærekraftige verdier som står i skarp kontrast til feilslått kapitalistisk markedsøkonomi som ikke på noen måte tar med naturinngrep, klimaforandringer, menneskeverd eller dyrevelferd i sitt regnestykke. Samtidig så ser vi at Europa sårt trenger mer grønn energi, og jeg vil argumentere for at kjernekraft sammen med vann, vind og sol er en grønn energikilde. På noen områder, eller spesielt på ett område, så er kjernekraft til og med grønnere enn fornybare energikilder. Og det handler om at det krever mindre natur. Areal og nødvendige mineraler er allerede nå en akutt mangelvare. Vi mennesker vi flytter faktisk mer masse enn all verdens elver til sammen, og vi har blitt en naturkraft av geologiske dimensjoner. Kjernekraft er den energikilden som produserer mest energi, med minst mulig naturforbruk. Og det bør ha betydning for vår energipolitikk. MDG vi utformer politikken vår etter hvordan samfunnet vi lever i, og vi legger stor vekt på tunge aktører som IEA og FN, og hva de forteller oss. Så kjernekraft er ikke den viktigste variabelen i våres energipolitikk, eller våres politikk, men den er viktig nok til at den bør være en del av ligningen. Tusen takk. Takk, da er neste taler 79, så kan 116 gjøre seg klar. Vær så god. Hei, ærede landsmøte, og spesielt takk til GU for at de har fremmet en veldig gjennomarbeidet resolusjon. Det eneste jeg har å utsette på den er egentlig titelen. For jeg vet jo at det er mange som sitter her med litt klump i magen, er veldig skeptisk, kanskje til og med veldig imot det her forslaget. Så vi kan kanskje moderere titelen forslagsvis til vi støtter en norsk kjernekraftsatsing, i stedet for vi trenger en norsk kjernekraftsatsing. For det er jo nettopp det resolusjonen går på, å utrede om vi trenger det. Og så vil jeg også problematisere det endringsforslaget til Arild & Co. Mer spesifikt på at vi allerede har mye regulerbar vannkraft som sikrer kraft og balanseringen på nettet. Ja, det er kanskje situasjonen stort sett nå, men som vi ser her og nå, akkurat der vi er vi inn i de to siste månedene i en tørke som aldri før har blitt registrert i Sørøst-Norge. Klart det her vil ha konsekvenser for kraftsituasjonen, og klart det også vil være lignende situasjoner i fremtiden. Vi kan ikke stole på vannkraften like mye som vi har kunnet til nå. Takk. Takk, da er neste taler 116, og så kan 34 gjøre seg klar. Vær så god. Flotte ordstyrerbord. Flotte landsmøte. Finn fra Stovner her. Alle utfordringer vi har med klimakrisa er energirelatert. Det er fordi vi har hatt, vi har, og vi vil ha et enormt behov for energi. Det er derfor vi står i den største utfordringen menneskeheten noen gang har stått i. En utfordring som er verre enn svartedauden. En utfordring som er verre enn spanske syke. En utfordring som er verre enn koronapandemien. Klimakrisa. Jeg er selvfølgelig i utgangspunktet mye mer glad i fornybare energiformer som sol, vind, vann og bølge, men jeg tror ikke at det er nok. Jeg tror ikke at vi om 20 år sier, juhu, vi har nok energi. Jeg tror at så lenge vi har så stort behov for energi, så vil vi bruke fossil energi hvis vi ikke har et alternativ. Derfor tror jeg at det er behov for å utrede kjernekraft, fordi vi trenger alternativ som ikke slipper ut så mye CO2. Ja, det er utfordringer. Ja, det er masse følelser. Ja, jeg vet at det grønne Tyskland er tuftet på kjernekraftmotstand. Men jeg tror det vi holder på med her nå, det er snakk om å gi neste generasjon en sjanse. Det er ikke hvem som helst som har fremmet denne resolusjonen. Det er faktisk grønn ungdom. Jeg ber landsmøtet å støtte deg. Takk.
Da neste tallet 34, så kan 22 gjøre seg klar. Det var en replikk som jeg ikke så. Beklager det. 75. Ja, det mye snakk om våre behov nå. Men jeg har lyst til at vi skal tenke oss langt, langt inn i fremtiden. Tusener av år frem, og la oss prøve å forestille oss hvordan mennesker har det der. Det har overtatt en verden med fjell fulle av høyaktivt avfall, dumpet dit av alle land i generasjon etter generasjon helt frem til vår tid på 2000-tallet. Altså med tusener av års skille fra deg oss til deg. Hvis vi gir oss rett til å deponere farlig avfall i dag, ut fra det vi synes er vårt energibehov, må vel den samme retten gjelde for alle land og i tusenvis, ja, titusenvis av generasjoner fremover. Hvor mye høyaktivt avfall blir det takk til slutt? Da skal du få svareplikt. Er dette solidaritet? Da er det svareplikt til 116. Takk for replikk. Problemet med atomavfall er at det er veldig energirikt. De nye kraftverkene kan bruke det energirike avfallet til brensel, sånn at det ikke er fullt så energirikt. Det er litt av det som er i den neste generasjonen av teknologi når vi bygger nye atomkraftverk. Så det at vi nå bare bygger opp igjen og opp igjen det berget med atomavfall, det er faktisk ikke riktig. Takk. Takk. Da er det neste taler som er 34, og så kan 22 gjøre seg klar. 34, vær så god. Tusen takk, god styrer. Kjære landsmøte, en spesiell takk til dere i Grønn Ungdom. Jeg støtter forslaget til Grønn Ungdom. Det er ikke fordi jeg har lyst til å støtte det, men det er fordi jeg føler at vi lever i en realitet som gjør at vi må snu flere stener for å både kunne ha tro på en fremtid, men også for at de som ikke er her nå i det hele tatt skal kunne ha en fremtid. Vi har snakket mye om at vi skal ta alle egga våre og legge i en kurv som er klimaavhengig i en klimakrise. Det er en plassering som jeg har veldig lite tro på. Værprognoser for regn langs Vestlandet, der hvor også flesteparten av vår vannenergi kommer fra, ser ut til at mesteparten av regnet etter hvert kan komme som det som man kaller for skyelver. Det slipper vannet fort, og de klarer ikke å komme høyt opp i fjellet. Det er mye i klimarapportene som har kommet i det siste, som taler for at vi ikke kan gjøre mye av den energipolitikken trygg på den måten som det ser ut til at flere her ønsker. Men Grønn Ungdom forstår det. Og jeg håper at vi gjør sånn som vår politiske ledelse sier gang på gang der ute, og at vi klarer å praktisere det selv her inne. Vi må lytte til ungdommen, og vi må også få lov til å la dem ha en stemme i egen fremtid. Jeg stiller meg bak dere. Jeg stiller meg bak forslaget til, forslagen til neste taler. Og jeg har en større tro på at vi snur flere takk steiner enn få. Da er neste taler 22, så kan 147 gjøre seg klar. Vær så god. Hei landsmøte. Dette blir første politiske innlegget mitt noen gang. Veldig bra gjort av Grønn Ungdom for å reise denne debatten her, og til forslaget deres. Jeg er veldig positiv til kjernekraft i Norge og EU, men synes at resolusjonen kan bli litt bedre. Så derfor har jeg fremmet 10 forslag til endring. R2 og F3 til F13, som er ment til å supplere den originale resolusjonen. Så her kan dere velge å vrake litt. Til å begynne med så foreslår jeg en ny titel, en helhetlig strategi for bidrag av kjernekraft til en bærekraftig fremtid. Vi trenger ikke mye, men jeg synes at kjernekraft bør være en del av den miksen. Et av de viktigste endringsforslagene jeg mener er til den originale resolusjonen trenger, er å etablere en strategi for norsk kjernekraftverk med fokus på videreforedlet teknologien og med mål om å over tid gå over til 100% fornybar.
Hovedpoenget er egentlig også at vi på en måte skal danne noen rammer da, for at dette ikke skal holde på for evig. Og det kan jo kanskje bli brukt som en slags forhandling da, hvis alle de andre partiene velger å gå for kjernekraft. Men så ønsker jeg også å stille to spørsmål. Til vind og solkraft så trengs det jo ganske mye råmateriale, og hvis hele EU skal gå liksom for vind og sol, så vil det jo kanskje bli litt mangel på råvarer og råmaterialer. Og i tillegg, hvor mye natur er vi villige til å offre for å bygge mer energi? Det er kjernekraft veldig god på. Takk. Da er neste taler 147, og så kan 68 gjøre seg klar. 147, vær så god. Kjære landsmøte, jeg er et av partiets ganske nye medlemmer. Jeg meldte meg inn i høst, like før valget. Det gjorde jeg fordi jeg mener MDG har den beste politikken for de utfordringene som vi står overfor i dag. Det er rett og slett det mest logiske og rasjonelle valget. Men jeg har også falt veldig for den pragmatiske tilnærmingen som kjennetegner partiet. Det er mange her som tenker forfriskende nytt, og vi er ikke redde for å snu hver eneste stein når vi leter etter de gode klimaløsningene. For vi trenger dem alle sammen. Denne pragmatismen kjennetegner også denne resolusjonen, som jeg leser med et åpent sinn og stor interesse. Det er flere åpenbare dilemmaer knyttet til kjernekraft, men jeg ser også at det finnes noen gode argumenter for at vi kunne hatt dette som en del av den norske energimiksen noen tiår frem i tid. Likevel kommer jeg ikke til å stemme for. For det vi trenger enda mer nå, er å skaffe oss flere venner, både blant velgere og blant andre partier. For å oppnå det vi ønsker, trenger vi å gjøre MDG til et mer spiselig parti for et bredere publikum. Og en såpass kontroversiell sak som dette vil ikke trekke oss i retning av mer innflytelse. En norsk satsning på kjernekraft vil dessuten binde opp store ressurser i flere tiår fram i tid. Og det vil på kort sikt bruke opp en MDGs samarbeidskapital. Det har vi rett og slett ikke tid til. Takk. Da skal du få en replikk. Vær så god, 197. Kjære landsmøte, jeg vet ikke med dere, men jeg tror at den politikken vi tjener flest velgere på, er den vi tror på oss selv. Jeg er i et klima- og miljøparti fordi jeg forventer at det er dette partiet som best tar hensyn til klima og miljøet, og det tror jeg mange velgere også forventer. Vi kan prøve å strekke oss så mange vær vi bare vil, mot fagforeningen, næringslivet, SV-velgerne, venstre-velgerne, rødt-velgerne, degrowth og grønn vekst. Men det tror jeg ikke funker. Vi ser tross alt hva som har skjedd med Arbeiderpartiet. Jeg vet ikke med dere, men jeg vil stå i valgkampen og snakke om den politikken jeg tror på, den politikken som er best for miljø og klima, ikke den politikken færrest er uenig i. Hvis dere noensinne ser meg stå i en valgkamp og rope om folk flest og vanlige folk, så er det over for meg. Takk. Takk. Da er det ønsket om svarplikk. Vær så god. Ja, her tror jeg vi bare må være enige om å være uenige, rett og slett. Jeg opplever at dette er en kontroversiell sak som jeg ikke tror at partiet kommer til å tjene på å fronte. Takk, da er vi over på neste taler, som er 68, så kan 197 gjøre seg klart innlegg. Vær så god. Hei, jeg heter Simon, og jeg skal snakke litt om at jeg håper virkelig at dere stemmer for, og ikke vanner ned denne resolusjonen for mye. Denne resolusjonen, det er ikke et vedtak for kjernekraft i Norge, det er et ja til en utredning. Det setter ikke kjernekraft som vår første prioritet. Det viser at vi ikke sier nei til en av de beste og mest effektive energiressursene vi har i verden. For vi har ikke tid til å velge og vrake mellom energikilder vi liker. Vi må velge de som faktisk funker. Hvis det er et marked og et ønske for kjernekraft i Norge, og det er en nytte, det er en etterspørsel etter mer strøm, så synes jeg at vi skal utvikle kjernekraft i Norge. Grønn Ungdom sin egen undersøkelse viser at kjernekraft er en av de sakene unge er mest opptatt av. Noe vi møter flest spørsmål om. Noe MDGs velgere er opptatt av.
og noe vi kan fronte oss på og tjene nye klimaengasjerte og teknologioptimistiske velgere på. Den ressursen som kreves for kjernekraft, det kunnskap, og det har Norge. Takk for meg. Takk, da vi på siste innlegg i denne saken. 197, vær så god. Hei igjen. Kjære landsmøte, nå skal jeg gjøre noe som ingen har gjort på et landsmøte i MDG før. Jeg skal sitere Sylvi Listhaug. For Norge har ikke en egen atmosfære. Det vi har, det en lang historie med oljeutvinning og et klimagassutslipp som har tråkket over alle rimelighetens grenser. Et klimagassutslipp som rammer nesten hele resten av verden før det rammer oss. Norge har også vært en kjerneleverandør for fossile utslipp i hele resten av verden. Vi har direkte økt industri og forbruk i en rekke land, og sammen med det har vi også økt oljeavhengigheten. Grønn politikk har for meg alltid først og fremst handlet om solidaritet, men det tenker jeg at dere kan glemme nå, for dette handler først og fremst om ansvar. Europa går mot et alvorlig kraftunderskudd. Og Europas siste gasskraftverk, det kommer ikke til å legges ned før man har et trygt, stabilt alternativ. Og uansett hvor inderlig jeg skulle ønske det, fornybar energi utgjør ikke det alternativet i en verden med stadig mer ustabilt vær og klima. Men kjernekraft, det ikke bare klimapolitikk. Det sikkerhetspolitikk og uavhengighet fra diktaturolje. Det næringspolitikk og stabile økonomiske kår for bedriftene vi skal ha med oss inn i det grønne skiftet. Og det sosialpolitikk og solidaritet med alle europeerne som har opplevd en enda verre energikrise enn oss i Norge. Kjære landsmøte, Norge har ikke en egen atmosfære, og vi har heller ikke en helt egen energimiks. La oss bruke det til det gode for verden. Takk. Takk, da skal du få en replikk. 128, vær så god. Kjære ordstyrer, jeg tenkte bare skulle rydde opp en liten misforståelse. Jeg tror ikke at Europa på vei mot en fullstendig energikrise. Og det heller ikke slik at gass primært i Europa brukes til gasskraftverk. Det brukes primært til oppvarming. Og hvis dere husker videregående skolepensum eller ungdomsskolepensum, så gassbrenning veldig lite energieffektivt. Erstatter du med kraft, så sparer du i hvert fall 2/3. Takk. Takk, da det svareplikk. Misforstå meg rett, jeg ingen klimaforsker, eller energiforsker for den saks skyld. Men de finnes det ganske mange av i IEA, verdens internasjonale energibyrå. Og vi blir flere og flere mennesker som inntil videre bruker mer og mer energi. Og vi trenger også mer og mer god, fornybar, grønn energi når vi skal elektrifisere og komme inn i den verden MDG vil ha. Takk. Takk. Da vi gjennom denne debatten. Ja, god dag, gode landsmøte. Først vil jeg si tusen takk for en god debatt i går. Det var spennende for oss alle, og ikke minst oss i redaksjonskomiteen, å følge med på den. Og for oss så ser det ut som at det på en måte tre slags hovedlinjer i den debatten om kjernekraft i landsmøtesalen her, som enten å ligge på en hovedlinje som ligner på det GU har foreslått, eller som ligger på en hovedlinje rundt det Arild Hermstad, Einar Wilhelmsen med flere har foreslått, eller som ligger på å avvise resolusjonen. Redaksjonskomiteen har valgt å bruke litt tid på å legge fram to hovedalternativ, som det vi mener forbedringer av GU sitt utgangspunkt, og forbedringer av Arild med Co sitt utgangspunkt. Så vil jeg si at det Arild sitt utgangspunkt med flere, det det vi kaller alternativ 1, og GU sitt utgangspunkt kaller vi alternativ 2. Og de kan lese deg i øverste dokumentet som de kan ha fått på e-post. Redaksjonskomiteens flertall innstiller på å vedta alternativ 1, som altså Arild med flere sitt forslag, men dermed har foreslått tre mindre forbedringsforslag. Vi har endret til en tørr, ukontroversiell titel. To, vi har fjernet punktet om å åpne for utredning og bygging av moderne kjernekraftanlegg i politisk stabile land.
og heller innbakt forbehold om en helhetlig risikovurdering og fortrenging av fossile kraftverk i neste punkt, som handler om at Norge skal kunne tilby finansiering i utlandet. Tre, vi har lagt til punktet om at reduksjon av ressurs- og energiforbruket skal legges til grunn for alle eventuelle kjernekraftpositive tiltak. Så det var altså alternativ 1 som et flertall på 3 av 5 i Redcom innstilt på. Så alternativ 2, redaksjonskomiteens mindretall innstiller på et hovedalternativ som ligner mest på GU sitt forslag. Det hovedalternativet er Redcoms anbefalte alternativ dersom landsmøtet legger seg på den linja. Og da anbefaler vi i så fall at landsmøtet også vedtar F-16, F-17, F-23 og F-5 som forbedringer til resolusjonen. Så uavhengig, og det vil for øvrig bli stemt over punktvis i starten, og så kommer tilbake til slutt, og vi heller vil erstatte hele resolusjonen sånn som foreligger med det alternativ 1, som er det vi har foreslått, og som erstatning, og som forslagstiller ikke har ønsket å opprettholdt. Så uavhengig av hvem av dem vi velger, så vil vi også anbefale til slutt et flertall, og legge til at vi skal åpne for muligheten for å studere kjernekraft i Norge. Det er et forslag om det, men vi er litt usikre på det, derfor er ikke det innbakt i noen av helhetsforslagene, og ønsker en separat votering på det. Så er det noen som har ønsket å opprettholde noen endringsforslag, og de blir vel votert over til slutt. Takk. Tusen takk. Da skal vi gå til votering på kjernekraftresolusjonen. Skal vi se her. Det vi da kommer til å gjøre, som Margit redegjorde litt for, men bare for å ta det litt sånn steg for steg. Redaksjonskomiteen har på en måte laget to hovedalternativer. Så, og et flertall i redaksjonskomiteen anbefaler det ene alternativet. Men det vi skal gjøre først, det er å se... Hvis landsmøtet ønsker mindretallets hovedalternativ, hvordan skal det se ut? Så da behandler vi endringsforslagene til det, eller tilleggsforslagene til det først, sånn at vi ser hvordan ser den endelige varianten av den ut, hvis dere skulle ønske det. Og så setter det opp mot hovedalternativet som flertall i redaksjonskomiteen ønsker. Så vi tar det steg for steg. Og så, til slutt, så skal vi vedta om vi har lyst til å vedta resolusjonen eller ikke. Det første forslaget vi skal behandle, det er R2F1, og det er å stryke teksten og ikke behandle noe. Nå er det noen som kommer opp til meg, ja, men det var det. Mm. Så vi skal uansett til slutt behandle om dere har lyst til å vedta resolusjonen eller ikke, men det har kommet noen forslag om å stryke teksten først, altså ikke ta stilling til de innkomne forslagene. Så det tar vi bare til votering nå med en gang. Det er R2F1, og den starter vi voteringen på nå, og det stemmes. Det dere stemmer over nå er om dere har lyst til å avvise alt og avslutte saken. Nå er det ganske mye summing. Jeg ønsker meg en stille sal. Nå er det altså sånn at flertallet i landsmøtesalen ønsker ikke å avvise det på blanko. Så nå skal vi behandle, bare holde an litt med inntegningene til dagsorden. La meg bare forklare hva som skjer nå. Jeg tror vi skal ta den voteringen her uansett på nytt, ja. Vi tar den der på nytt. Men ok. Det som altså er greia her, er at først skal vi behandle et forslag om å ikke behandle denne saken. Så
Hvis det blir vedtatt, så skal vi ikke ta stilling til noen av forslagene. Da bare avviser vi alt. Hvis det faller, så skal vi behandle de ulike alternativene og hvordan de skal se ut. Så til slutt så skal dere finne ut av om dere har lyst til å veta noe eller ikke. Sånn at det er mulig å... alt er for så vidt mulig, men det er mulig. Bare så det er veldig tydelig for dere. Det er mulig å stemme mot å stryke hele saken, og fortsatt stemme mot å vedta resolusjonen til slutt, når dere ser hvordan den i så fall ser ut. Da håper jeg det var litt bedre forklart, og vi tar en... Da tar vi en ny votering på det, sånn at det blir litt lettere å henge med i hva det er vi gjør nå. Vi skal altså nå votere over, skal vi stryke resolusjonen og ikke behandle forslagene. Og det stemmes. Da har det forslaget falt, og vi går videre i voteringen. Nå skal vi behandle, nå går vi på hovedalternativet, som er mindretallets innstilling. Der skal vi behandle et forslag som er R2F16. Og det stemmes. R2F16 er med videre. Så skal vi behandle R2F17. Og det stemmes. Da er R2F17 med videre, og vi avslutter voteringen. Så har det blitt bedt om aktiv votering på et punkt, så nå kommer teksten til å stå her oppe på skjermen. Hvis dere stemmer for dette, så er dere for at denne teksten skal stå i alternativet. Hvis dere stemmer mot, så stryker dere denne teksten. Og vi tar litt lesetid på denne. Siden det har vært ønske om en punktvis. Hvis dere ønsker at denne teksten skal være med i dette hovedalternativet, så stemmer dere for. Jeg kan lese det opp i tillegg, det står kanskje litt lite her. Da leser jeg opp teksten. At Norge skal kunne tilby finansiering av kjernekraft for å fortrenge fossile kraftverk i andre land, dersom det ses som ansvarlig etter en helhetlig risikovurdering. Som krav må det bygges permanente deponier samtidig med kraftverket, brukes brensel fra etiske og bærekraftige kilder, og ikke fra land som kan utgjøre en sikkerhetspolitisk risiko. De som ønsker at dette skal være med, vi har altså en aktiv votering på dette forslaget. Denne teksten ligger i det opprinnelige utkastet, og så er det noen som ønsker å nappe dette ut. De
de som ønsker at teksten skal være med. Jeg skjønner at dette litt forvirrende, for det noen som tenker at det et strykningsforslag, og da skal vi gjøre det omvendt. Men vi gjør det enklest mulig for dere. Hvis dere vil ha teksten med, så dere for. Hvis dere ikke vil ha teksten med, så dere mot. Og teksten med videre. Da skal vi gå til R2F23. Skjermen på plass nå, det veldig bra. Da går vi til R2F23, og det stemmes. R2F23 med videre. Da skal vi behandle R2F31. Og det stemmes. R2F31 har falt. Vi går videre til R2F32. Og det stemmes. Nå stemmer dere over strykningsforslaget. R2F32 har falt. Da skal vi behandle R2F5. Og det stemmes på R2F5. R2F5 med videre. Nå skal vi sette de to hovedalternativene opp mot hverandre. Da skal vi behandle alternativ 2 med vinnere. Det betyr med resultatet av de voteringene som dere nå har gjennomført. Da setter vi alternativ 2 med resultatet av de voteringene dere nå har gjennomført opp mot alternativ 1. Alternativ 1 altså flertallet i redaksjonskomiteens innstilling. Skal vi se om det kanskje kan komme opp på skjerm hvis vi har det. Men dette ligger altså. Jeg vil tippe at det litt for mye tekst her til at det mulig å se alt sammen tydelig på skjermen. Men dere har fått utsendt redaksjonskomiteens innstilling her. Så da det snakk om disse tekstene som da ligger øverst i dokumentet. Og vi går til votering på hovedalternativene. Alternativ 1 mot alternativ 2. Og det stemmes. Som jeg nettopp sa, så det for lange tekster til at det nok veldig lett å se på skjermen, men dere har det i redaksjonskomiteens innstilling. Alternativ 1 redaksjonskomiteens innstilling, flertallet. Alternativ 2 mindretallet. Hei dere, ro i salen mens det stemmes.
Ro i salen mens det stemmes. Da det altså sånn at det alternativ 1, forslag R2-R2, som med videre. Nå kan dere jo ikke se fargen der på skjermen, så da bare refererer jeg stemmetallene. Det 137 som støtter alternativ 1, og det 63 personer som støtter alternativ 2. Vi skal ta en realitetsvotering etterpå, men da det, da det alternativ 1, som heter R2-R2 i blekka, som med videre. Så skal vi votere over to enkeltpunkter, for nå det alternativ 1 som med videre. Så ønsker noen å opprettholde to spesifikke punkter fra alternativet som nå har falt, og ta det med over i den videre resolusjonen. Jeg skal lese opp disse for dere. Det første punktet at Norge skal jobbe for at kjernekraft blir en del av EUs grønne taksonomi. Hvis dere ønsker å legge det til i R2-R2, så kan dere stemme for. Hvis dere ikke ønsker å legge det til, kan dere stemme mot, og det stemmes. Og det har falt. Da skal vi videre til det neste tilleggspunktet som jeg også skal lese opp. Det utrede muligheten for bruk av småskala kjernekraftverk i spesielt kraftkrevende deler av landet, for eksempel i deler av landet med kraftkrevende industri. De som stemmer for, de stemmer da for å legge til dette punktet i R2-R2. De som mot, stemmer for at det ikke skal være. Og det stemmes. Og dette punktet har falt. Nå skal vi gå til det som iblant kalles realitetsvotering. Nå spørsmålet. Ja, vi behandlet det i sted. Det bare lå inne flere ganger. Oi, nei, unnskyld. Redaksjonskomiteens leder har helt rett, jeg tok feil. Vi skal behandle R2-R1, som altså har snakket om et tilleggsforslag som kunne vedtas uavhengig av hvilken vi så på. R2-R1 et tilleggsforslag som dere nå har på skjerm, og dere kan få stemme over R2-R1 og stemmes. R2-R1 med videre. Nå skal vi ta stilling til om dere ønsker å vedta denne resolusjonen eller ikke. Hvis dere stemmer for, så vedtar dere resolusjonen sånn som det nå har fått flertall for inntil videre. Så nå skal dere ta stilling til denne pakka som dere nå på en måte har foreløpig gått med på. Vil dere ha den eller vil dere ikke? Da går vi til votering på om dere ønsker denne resolusjonen eller ikke, og det stemmes. Resolusjonen vedtatt med 137 stemmer for og 65 stemmer mot, to avhold. Og dere har det.